Snelli, og skal jobbe videre nå da, spesielt med Skagerrak Energilab. Og bruke den aktivt inn i Snelli. Og det er viktig for oss, at det blir en suksess for både for Skagerrak Nett, men også for Snelli da, som en pilot og en demosite som mange kan ta nytte av. Skagerrak Energilab er jo et solcelleanlegg på Skagerrak Arena, samt et batteri som da skal lagre, vi skal bruke til å lagre overskuddsproduksjon. Men så skal vi også bruke det til mange andre formål. Både for Skagerrak Nett, men også for Skagerrak Kraft og for sluttbrukerne. Så man har hatt et veldig ønske her sånn, om å dra med kundene inn i prosjektet, sånn at de blir en aktør sammen med oss, så kan vi forstå litt mer om deres adferd og hva de tenker. Om strøm og bruk av det. Det er viktig for oss. For Skagerrak Energilab så er det definert med en hel del tester som vi har tenkt å kjøre, som vi nå skal utarbeide også sammen med de som er i Sineldi. Men det er jo egentlig med leveranser inn i alle arbeidspakkene. Så her er det både det med å planlegge og det å drifte nettet, men også forholdet mellom TSO og DSO og mikronett og fleksible ressurser da, som et batteri kan være. Så det er jo liksom målet med prosjektet. Det er også fjernvarme ned på Skagerrak Arena. Så her kunne vi også tenke litt lengre kanskje på sikt. Og hvordan kombinere det her med sol og med batteri og med fjernvarmesystemet der da. Så, ja.